Kjære alle sammen, det et vakkert syn å se dere. Jeg en av de som i Høyre i mange år har kjempet denne kampen, og av og til følt meg litt grann alene. Og derfor så var det helt fantastisk å oppleve da regjeringsplattformen ble lagt fram for Høyre stortingsgruppe og Høyre sentralstyre, at et enstemmig møte sa ja til endelig å avvikle norsk pelsdyroppdrett. Det sånn at det som litt deilig for alle oss som her, at noen ganger så vet man at man har rett. Noen ganger så kan man ha forskjellige meninger, og alle har rett til å ha forskjellige meninger. Men du har ikke rett på dine egne fakta. Og vi vet så godt at alle tunge instanser og land etter land rundt oss tar innover seg det helt åpenbare faktum. At det å putte rovdyr i bur uforenlig med god dyrevelferd. Derfor jeg så utrolig glad for at alle dere som her og har vært her år etter år fortsetter å kjempe på. For selv om vi har fått flertallet på plass, selv om det nå skal gjennomføres, så ikke kampen over før vedtaket gjort, avviklingsplanen vedtatt, og vi kan avvikle norsk pelsdyroppdrett. Det skulle bare mangle, kjære venner, at et sivilisert samfunn som det norske også tar dyrevelferden på alvor og sier nei til pelsdyroppdrett. Det skal vi få til sammen. Tusen takk skal dere ha, og jeg lover å kjempe videre på Stortinget for at Høyre stemmer riktig også i denne saken. Tusen takk skal dere ha.